NBU har i år arrangert NM i kvinnebæring. Og vi skal ha et stunt nå, hvor NBU, et par fra NBU, konkurrerer mot denne karen. Atle Rønning, god dag. Han har vært med i VM i kvinnebæring i Finland, og det ble hvilken plass? Det ble 8. plass der borte, så det er jo stor utfordring nå å ta NM. Hvilken dame er det du skal bære på? Jeg bærer min egen, sier på Kampinen. Finsk dame, ja. Det er finsk. Var det hun du grep fatt bort i Finland? Nei, det var litt før den tid. Hvordan bærer man kvinna i kvinnebæring? Nei, det er... Jeg valgte den ryggsekkmetoden, men det er samme, det er bare å få med seg. Ja, her blir det en rekke leserinnlegg etterpå, men shit, au! Hvis dere gjør dere klar, så skal jeg skildre løypa før regnet tar oss her. Vi har da start her nede, og... Her har vi kanskje en dame som kan være... Hvis du kan sitte på ryggen min, skal vi vise folket... Oi, sant! Vi skal da gå oppå her, så skal vi rundt i slalom, så skal vi over på vippebrettet, gjennom, og så kommer vi til vannbanen. Kan du gå ned her og vise oss hvordan de går over vannet? Ja. Og her! Her skal da kvinnebærerne få bind for øya, og dama, enten hun sitter på ryggen eller helt på magen, skal fortelle mannen at han nærmer seg denne lista. Uten å rive den skal han skreve over den, neste list, og så gå i mål. Er parene klar? Ja, vent litt. Ja. Da spør vi panelet. Tror dere at NBU klarer å slå VM-deltakeren Hattestad? Nei, det tror jeg ikke. Hva sa Hattestad? Nei. Du sa nei. Gisle Sjøgren, du er ekspert på kvinnebæring. Ja, derfor tror jeg at det er helt umulig. NBU klarer ikke å slå VM-deltakeren? Nei fra Sjøgren også. Nei. Hjelten? Ja, jeg husker når jeg bare kona med rødsorsken, og det var ikke så vanskelig, så jeg sier ja. Du sier ja. Publikum, tror dere at utfordreren fra NBU klarer å slå VM-deltakeren i kvinnebæring? Trykk på mentometerknappen nå, dere som tror ja! %72 tror på NBU. Klar! Ferdig! Da sier vi at NBU klarte. Hvis de klarte å være så nær, så ung i denne tralten, så sier vi at de klarte. Det betyr, Hattestad, at du får ingen poeng. Ingen på Sjøgren. Hjelten har sagt ja, du får få 5 poeng for det, Hjelten. 20 du også. Likt mellom Hattestad og Hjelten.